folk spiller og trakterer gitaren som om han skulle være 40-50. Men han kun 25 år, og likevel så fantastisk dyktig som det. Han en videreutfører av Outlaw, som Wine & Dennings startet I sin tid. Og nå I kveld, mine damer og herrer, gir jeg dere på Christensen. Gjennom en varm applaus. Her skal han trollbinde dere. Tusen takk! Åh, det så kult å se så mange komme I kveld!